Mulla Krekar ble møtt av et stort pressekorps under dagens rettssak. Krekar er tiltalt for drapstrusler mot blant andre Erna Solberg. I dag sa Høyre-lederen i retten at truslene mot henne har vært en belastning for hennes familie. Etter vitneavhøret uttalte hun til et samlet pressekorps at disse truslene må det slås ned på. Det er ikke bare vi som er politikere som fatter beslutninger som gjør at folk truer. Først og fremst er det mange i førstelinjetjenesten i Norge, i barnevernet, i psykisk helsevern og andre, som opplever trusler. Og jeg mener at den typen trusler som man slår ned på, fordi man skal ikke som myndighetsperson ta belastningen når man kan anmelde alt selv. Kan norske myndigheter kanskje true det, altså? Jeg tror ikke norske myndigheter kan ikke true dette. Altså, min erfaring er at det er stor integritet i norsk utlendingsforvaltning, at man vil stå på det man mener er riktig.